med å synge. Si det er en annen sang. Teksten er selvfølgelig da. Love me in the morning if you can. Smell my breath and die right in my hand. Cause I lost my toothpaste in a foreign land. I love me in the morning if you can. Nå kom klokken. Det er klokken. Kjør på. Lukk øynene de som kan. Se her, sveier de på øynene. Jeg sveier hele kvelden. Hva sier jeg? Hvorfor håper jeg det er de samme som skal bygge huset som et teater?